God morgen. Unnskyld. Klokka er 11. Jeg skal kjøre av gårde til jobben. Jeg begynner ikke enda, men jeg tenkte jeg skulle... jeg må opp og så låne PC-en, fordi det er et eller annet gærent med internetten vår. Og det passer seg jo ikke. Fordi det er fredag, og Telenor får jo ikke gjort noe i helga, så jeg er nødt til å dra opp og så låne PC-en på jobben. Bare sånn prøve å få fiksa det i hvert fall. Fordi ingen internett, ingen videoer som blir lastet opp. And that's not good. Så jeg er dusja og klar. Pia ligger inne i senga si. Hun er ikke bra i det hele tatt. Så Pia skal ikke på jobb i dag. Så vet ikke hvor mye hun kommer til å vlogge. Men jeg skal i hvert fall nå kle på meg resten av uniformen min, og så skal jeg kjøre av gårde. En annen ting jeg også skal gjøre før jeg drar hjemmefra, er at jeg skal lese gjennom kundeavisa vår. Sånn at jeg er klar over hva som er på tilbud og sånn denne uka her. Så har vi reinsdyrskav. Det er godt. Det bruker jeg til å lage viltgryte. Så har vi druer på tilbud. Kjært. Oh, Ben & Jerry's tilbud. Den er dyr til vanlig, altså. Så mange fine tilbud på menyen denne uka her. Da er uniformen på, så da bærer det av sted til jobb. Finn jakka mi. Hvor er jakka mi? Her? Nei. Hvor er alle dager? Den henger der, ja. Da er opplastningsproblemet løst i hvert fall, for jeg har en veldig snill kjæreste som bare sa det at det var bare å kjøre på og laste opp videoer hos han, så da får vi i hvert fall laste opp videoer i helgen, selv om vi ikke har internett hjemme. Men jeg håper å få en løsning på det nå før jobb, så vi får se hva som skjer. Vi har laget en liten lunsj. Det her er Goopy spesial. Det er kjøttdeig, løk, tomatpuré og hakka tomater som er stekt og kokt sammen, som vi da har sånne tortillaschips til, som vi dupper i. Det er også veldig godt å ta litt rømme til, men det glemte vi å kjøpe i går, så da klarer vi oss uten rømme i dag, for å si det sånn. Da er jeg klar for å gå ut. Sitter her i kjolen min og venter. Det driver vi bare og dusjer og gjør seg sånn. Jeg vil benytte denne anledningen her til å gratulere Jeanette med dagen. Dessverre, så, som dere vet, så er Pia syk, så Pia er ikke på kamera i det hele tatt i dag. Men jeg skal hilse fra hun selvfølgelig og si gratulerer med dagen. Så, woohoo! Gratulerer med dagen. Håper du har hatt en kjempefin dag. Vi er ute og går i regnet. Det regner ikke så masse, men det regner nok. Vi har spist en veldig god mat, veldig god middag på Alessandros, eller Alexandros, eller hva det heter for noe. Så nå er vi bare på vei hjem. Vi var en kjapp tur innom Amfi-senteret, fordi det er bare sånn man måtte gjøre. Så det her blir bra. Det har vært en veldig koselig kveld, så nå skal vi hjem, og det skal lage surkål, og jeg skal støvsuge stua. Så, yay, nå er det fredag. Da sier jeg natta, folkens. Nå, det er ikke kjempesent, men vi driver og gjør stand til festen her i morgen, så tenkte jeg at da kan jeg like godt avslutte, for det blir ikke noe mer vlogging i dag likevel. Og ja, jeg spiser en karamell, det er derfor jeg snakker litt rart. Men tusen takk for at dere så på i dag. I dag så har det bare blitt meg, fordi Pia er syk. Så hvis dere har lyst, så kan dere legge igjen en god bedringmelding til hun under her. Det hadde vært hyggelig. Så ses vi i morgen. Takk for at dere så på. Ha en kjempefin dag. Mwah! Dette!